Hei dere, og velkommen til en helt ny video her. Hei dere, første skoledag, og dette er hva jeg har på meg i dag. En short fra Guess. Denne toppen, og denne blusen, og en svart singlet. Hei dere, så nå driver jeg og venter på toget, og ja. Så i dag har jeg på meg denne genseren, denne er fra Gant. Og jeg elsker denne genseren, den er helt ny, og svarte bukser, og denne vesken. Jeg har også med meg en liten ryggsekk på baksiden fra Range. Nå har altså skolen startet, og jeg kjenner at jeg begynner å bli stresset litt allerede, og vi har enda ikke hatt noen forelesninger, som offisielle forelesninger. Så det blir veldig, veldig spennende å se hva som skjer dette året. Jeg har fått liten sånn intro-informasjonsuke, så dette er liksom en informasjonsuke. Veldig rart å starte skolen igjen. Det var utrolig koselig å se vennene mine igjen. Vi snakket blant annet om liksom, hva vi har gjort i sommer. En venninne av meg har blant annet dratt til Sør-Korea, Japan og Thailand. Og det er utrolig kult å høre om, og liksom høre om hennes opplevelser og hva hun synes og sånne ting. Og så fikk jeg en gave fra Japan, så det var utrolig koselig. Jeg fikk sånne lange chopsticks, så spisepinner, og de kan jeg lage mat med. Dette er det vi driver og lager til middag. Det heter kinkyuki. Det er en finsk rett. Basically gratinerte poteter med skinke og kremfløte. Veldig, veldig god. Dag 3 av hva jeg har på meg i dag. En liten kjole. Nå skal jeg ut på middag med en venninne. Så jeg måtte bare forte meg litt og bare ta på meg en kjole som jeg kjøpte i går. Nå har jeg nettopp lagt ut en ny video på kanalen. Og den er allerede ute nå. Så jeg skal putte den her i inn. Hei dere, så nå har jeg nettopp kommet hjem, og dette her var det jeg hentet fra en bokhandel, fordi de ga gratis pasta, så jeg tenkte, ok, da henter jeg 9 stykker, fordi det var liksom, ta med så mange du vil, og bare del med familie og venner og sånne ting. Så jeg tenkte, hallo, gratis bolognese pasta og gratis tomatpasta, det er sånn rett i koppen type boks. Og denne her er vegetariansk mat, så liksom, hvis jeg skulle gjort bare vegetarianer i en uke, så kan jeg jo spise liksom, disse her for det en hel uke, basically, faktisk. Og så har vi hentet en sånn studentboks, så da fikk vi altså denne her. Dette er nudler, Thai green curry nudler, og så fikk vi denne her som er en kaffe, plant-based barista. Etiopian coffee, soya, caramel blend, så det er kaffe med karamellsmak, soya-karamellsmak, og så fikk vi denne her, litt sånn kjeks, energidrikk, som jeg ikke drikker, men kanskje jeg skal teste den ut, og en øl, som er helt alkoholfri øl, vi fikk også litt sånn drops, og yum-yum-nudler, dette er en av mine favoritter. Og så fikk vi denne flasken, som er med sitronsmak, så bare vann med sitronsmak, og litt sink, og denne her sausen her, sweet chili sauce. Denne her vet jeg allerede at jeg liker, fordi det får vi hvert år, og en sånn her. Så det var liksom alt i boksen, med masse reklame. Så her er altså hvordan boksen ser ut. Dette er boks nummer 2. Jeg ville egentlig vente med å filme, men jeg tenkte, nei, jeg bare viser dere nå hva jeg fikk. Så her er det først masse reklame. Det er vel sånn de får alle produktene helt gratis. Så som dere ser, så er det akkurat det samme. En sånn kaffe, yum-yum. Oi, den er annerledes. With shrimp flavor. Og denne her, med green curry. Noen ganger så pleier de å ha liksom en jenteboks og en gutteboks, men ja, nå er det mer sånn universal ting for alle sammen, og så denne boksen var skikkelig tung på grunn av kaffen, og på grunn av dette her, litt interessant. Det er vegan product, så det er jo veldig spennende. Denne her, det samme, den chili sausen her, som jeg er nødt til å vise, så alt er på en måte helt likt, så ja, det var det vi hentet i dag i hvert fall. Veldig spennende. Så
Så det som er veldig moro er at vi får liksom to av alt, så det er veldig, veldig bra hvis vi liker noe, og hvis vi ikke liker noe, så får vennene mine to av noe. Så for eksempel hvis jeg ikke liker bønner, så kan jeg gi det til venninner og sånne ting. Jeg synes det er veldig bra at man kan på en måte få litt sånn vegan product også, sånn at det er liksom noe for alle, basically. Og det pleier aldri å være noe kjøtt eller noe sånt noe, men veldig interessant. Og vi fikk jo alt sammen gratis, så det setter jeg veldig stor pris på. Det liker vi veldig, veldig godt. Så dette her er basically det jeg har på meg nå. En kjorte og en shorts fra Guess, som er svart. Og ja, prøver bare å ta noen bilder til CV'en, fordi jeg må søke for praksisplass. God morgen alle sammen, nå er det helg og jeg er nå på vei ut, og jeg skal dra og spise middag med familien til kjæresten min. Så jeg har tatt noen CV-bilder, så jeg håper de ble helt ok, eller i hvert fall jeg ble fornøyd. Så denne uken har jeg altså hatt research-uke, som betyr at jeg må finne et tema som jeg skal skrive om til bacheloren. Og nå har jeg endelig funnet ut av hva jeg vil skrive om, så det har vært utrolig stressende. Og dette året skal jeg søke på master, og jeg må søke på veldig mange andre ting, som praksisplass og sånne ting. Og det er derfor jeg har prøvd å tatt noen CV-bilder, og ja, håper det gikk greit. Hei dere, så nå har jeg nettopp kommet hjem, aller første forelesning for året, og det var veldig kort, det var bare 45 minutter på første forelesning, og andre forelesning var også 45 minutter, tror jeg. På andre forelesning var altså 1,5 time, og jeg har tenkt til å vlogge nå resten av uken, tror jeg. Jeg har så sykt lyst til å laste opp flere videoer, så mange som mulig, men da blir det veldig mange vlogs, og jeg vet ikke om det er spennende eller ikke, men i hvert fall... Nå er jeg hjemme, klokken er 5, jeg har vært ute siden 11 i dag, så veldig sånn chill mandag egentlig. Det er sykt varmt ute, akkurat nå så er det rundt 25 grader, så det er faktisk veldig, veldig varmt, selv om det bare er 25 grader. Skal ikke klage, fordi det var liksom 30 grader i helgen, og det skal bli mye kaldere nå denne uken, og ja, jeg gleder meg masse til å starte ordentlig, sa jeg, og så nå har jeg nettopp startet. Her er den nye skolesekken min, som jeg går med hele året. Dette året. Så jeg er kjempefornøyd med denne. Den er fra Rains. Og jeg er utrolig glad for at jeg tok denne sekken. Denne sekken koster rundt 800, tror jeg, på Morris. Så der kan du få tak i den i hvert fall. Dette er ikke sponset eller noe sånt. Dette her har seriøst blitt min favoritt foundation for 2019, tror jeg. Den er så god. Den heter Dior Backstage Foundation. Hvis du tester den ut, så er den utrolig god. Så ja, jeg er sykt fornøyd med denne. Har hatt den på i flere timer nå, og jeg synes den fortsatt ser veldig, veldig bra ut. Ja, håret mitt er helt dødt. Det blir alltid sånn når det er veldig mye vind. Det blir helt flatt. Selv om jeg bruker texturizing spray, om du har noen tips, gjerne skriv det ned i kommentarfeltet, for jeg vil gjerne, gjerne vite det. Så dette er antrekket for i dag. Veldig casual. En kjorte, jeg tror den er fra Cubus, og med sånn blonder på. Og svarte bukser. En sånn dressbukse fra Big Book, og hvite sokker. Så det var egentlig veldig kjipt, fordi plutselig så var vi i advanced class, som var på en måte videregående for fransk, og det visste jeg ikke noen ting av, og så plutselig så var vi der, og så var jeg sånn, er vi i riktig klasse? Er det noe galt? Er det noe galt med liksom, er jeg i riktig rom, liksom? Og så plutselig var det sånn der, ja, vi har spleiset dere sammen, fordi dere var for få, og så ble jeg sånn, oh shit, fordi nå er jeg altså i advanced fransk klasse, og fransken min er helt, forferdelig, jeg kan ikke snakke fransk i det hele tatt, jeg er helt på nybegynnernivå, liksom, og jeg skulle egentlig tatt nybegynner, så, men de var sånn der, nei, fordi alle andre er på utveksling, så er det bare 5 stykker igjen som blir igjen, og det er derfor vi må slå sammen begge klassene, og da skal vi gå liksom i raskere steps, og jeg gruer meg veldig, fransk skulle liksom være mitt fag, da vi er på en måte skulle, ja, klare det sånn greit, at liksom, det er nybegynner, det går greit, jeg skal klare dette for dette semesteret. Og det er bare et halvt år, så jeg tenkte sånn, ok, det går greit, men nå er det sånn der, nei, nå skal du på advance. Så du har 2 eksamener, 2 fremføringer, og veldig mange karakterer, og jeg var sånn, oi, shit, hva? Og så var det sånn der, ja, så har jeg akkurat kjøpt alle bøkene mine, og var nettopp ferdig med å fikse alle bøkene mine, og jeg var sånn, nå er jeg klar for skoleåret, jeg pleier alltid å være veldig forberedt, og nå var det sånn, du må kjøpe disse bøkene, fordi det er de vi bruker i denne klassen, og så var jeg sånn, hæ? Og så var det enda ekstra 500 kroner som jeg brukte i dag. Hei! 500 kroner for bøker. Bøker er så sykt dyrt. Jeg blir helt gæren. Men ja, så det var en liten rant om det. Nå skal jeg da gå til kjøkkenet for å ta meg en kaffe.
Dette her er en skikkelig, skikkelig god kaffe. Aner ikke hva som er. Oppen det står kaffe, plant-based, barista, utopian coffee, en soya caramel blend. Den er så sinnssykt god, og den er også vegansk. Som dere ser, så er den også vegansk, så den er utrolig deilig. Dette er seriøst blitt min favorittkaffe. Nå drikker jeg aldri kaffe til vanlig, men den her har blitt så bra. Deilig! Dette er kanskje ikke så godt ut, men det er veldig, veldig godt. Favorittsolbrillene mine akkurat nå er disse her. Disse er fra Ray-Ban, de har jeg kjøpt til når jeg var i Luxemburg. Men det er sånn her de ser ut på. Jeg elsker den rose gold fargen. Og den er så utrolig fin, så jeg tenkte å vise denne på vloggen. Så jeg skulle vise dere litt av noen av mine favoritter. Disse solbrillene er så sinnssykt fine på bilder. Jeg synes det er så kult at det har sånn fint speil på rammen. Og ja, jeg er skikkelig fornøyd med disse. Jeg kjøpte de når jeg var i Luxemburg, flyplassen der, så kjøpte jeg dem på salg.